I Hammarvågen på Frøya ligger den gamle doktorbåten Brita, som etter 38 år har kommet tilbake til sin gamle skipper Åsmund Hammervoll. Det var en, som jeg sa oppe på Frøya, det var en doktor Lindbakk som kjøpte, men så døde han og da selgte han, og da har han hatt en omflakkende tilværelse både Østlandet og Vestlandet. Da han kom tilbake hit i, hva var det, 2008 eller noe sånt, cirka. Da kom han tilbake til Trondheim. Og der å ha forskjellige eier, og så ble de bestemt på det de skulle kunne gjøre. Heldigvis så fikk vi greie på det, han Svein Herman da. Og vi fikk så stoppa det da, så fikk hentet hitover, og det var i fjor sommer. Men du er nærligere, og du trivs bare med det å være ombord i båten? Det er det. Ja. Det er mye gode minner her i brøst. Brita var i tjeneste i 40 år, og fungerte som flytende legekontor i øyregionen. Vinterhalvåret for eksempel, da har de ekstra kontorer i Falten og på Titan i Fettkartia. Og da hendte at de gikk ut her fra klokka 5 om mandagsmorgen og Talten. Og kom gjennom onsdagsmorgen på de turene. I 15 år arbeidet Åsmund på Brita. Herfra har han mange gode og noen mindre gode minner. Han må prøve på det som er godt. Ja. Ja, for det er vel sikkert folk som har dødd ombord der. Og, ja. Noen har dødd og noen har vært født. Ja. Så det går vel opp i opp som en sagal. Vi gikk fra Sula en dag i 12-tida, tror jeg, og vi kom til byen nesten, bortimot 9-tida om kveld. Og da fødde hun like før vi kom til byen, men Jolmar var med. Og da sa det hun da, men kan bare kjøre hjem nå? Ja. Men da sa Jolmar at vi skal nå ha land der først. Det gjorde vi.